forward to this one. I think the first 10 minutes might tell us how this match is going to pan out. Who can gain the upper hand? Who can get hold of the ball? Nå kjører vi på, gutter. Du lave høy, Anders? Høy, lav. Høy, lav. Han høy, lav, ikke sant? Nå står du I offside. Nå skårer du, Mark. Gå og kjør. Sorry. Det kan du gjøre det enkelt, og sånn. Det ikke... Min mer slalomløpninger I det. Det liksom vanlig bots I tillegg. Det ikke faen meg å gå på. Det litt skeptisk på en spisen der, eller? Med tanke på denne lille hår, eller? Ja, sånn... Nei, jeg kjenner den. Lilla hår. Det ser litt lilla ut. Ja. Same. Hvorfor så jævla beast på defender? Okej, okay, sorry. Jag måste bara se hur länge jag klarar att göra det där. Om jag faktiskt kommit med någon, men det gjorde jag aldrig. By the way, jag vet inte varför, men det kändes som att jag blev sån magneter mot dig med bollen. Magneter säger de. Så måste du bara springa ifrån. Okej, Johnny, du har en lyb chans på att vinna duellen faktiskt. Jag skönar inte vad som sker. Springa ifrån, Mark. Ja. Åh, herregud. Unødvendig. Når keeperen holder ballen, da han heldig. Så det bare å prøve å holde ballen, så får du frispark. Sent til botten, kanskje? Nice. Jo, det har vært her litt chill, faktisk. Åh, jævla! Åh, fy faen. Shin dead! Det blir også han. Half freaking time. One and only. Jag ska till dig, Jonny. Jag ser honom. My bad. Det går fint. Åh, nice. Klicka, klicka, klicka. For me, Mark. Det var bra. Till dig, åh. Også, ok, han var bestemt da. Tok ikke kødd her, nei. Åh. Åh.
nei, hvorfor er Mork er der? Mork, du stiller til veien for passning. Jeg står, jeg kjente han til dere. Ja, de står alt for langt fremme. Nei, hissige typer, vet jeg. Åh! Ja, feist han, ja. Stygg vanning, stygg vanning. Hvorfor du vant i det hele tatt? Vet du om du gjør det? Nei. Du kan knappe bedre som bestemmer om bein... Nei, ballen kan gå gjennom beina. Husker noen henne? X. Sett på farten av ditt esel! Donkey! Bra. Peter, nå vel. Donkey Kong. Han prøvde å springe fra meg, det var litt gøy. Det var det for meg bare overrasket, det var 110 base. Bra, takk. Dårlig bot. Tusen takk. Nei. Ronaldo! Ok, botta gjør litt bra nå. Åh, du gir det igjen nå. Nei! Ja! Du! Jeg gir det som helst på, Mats. Jeg møtte veggen. Ja, ja, jeg løfter rett inn i en fyr. Da fortsetter vi sånn. Da gjør akkurat det samme. Så snart du får barn skal gi deg rett inn. Nærmark. Jo, nei, ikke takk for meg! Faen! Gjør du faen da? Takle alt og alle. Her er kontant. Altså... Bare 22 spillere å takle. Det er ikke nok. Ja! Åh, sorry, Jonny. Hadde jeg visst du var der, så hadde du fått den. Nei, jeg visste du ikke. Jonny, 1, 2, 3. Bam, det er målet. Satt den, satt den. Igjen da. En gang til. En gang til. Ligger du der og tar push-ups, liksom? Var det du som skjedde rett opp igjen her, Jonny? Det går ikke an. Came from the mountain. Hva faen? Jeg er med deg, Jonny. Ser du så rask han er til meg til siden lengst? Helt rart. Nå vet jeg at det er deg, så. Ja, nå er vi mål. Det blir ikke mål. Ser du hadde rett. Det blir heller en pils. Åh, yeah. Men jeg drikker ikke pils, så derfor sier jeg bare at det er en pils. Stå på alt det. Ja, helt fantastisk. Takk, takk. Bot, bot! Jeg takler meg. Ett mål til, for faen. Kom an. Jeg løper. Hva da? Hva er det du skjønner? Ok, Vettle er autistens konge. Dette var bare alt for dårlig. Da måtte du... Leiter du etter knappen? Da måtte lade... fiskestangen.